working on that, please. Kjære gjester, velkommen til Bergen Lufthavn. For din andre sikkerhet må alle sitte med setebeltet festet helt til flyet er stanset helt opp og skiltet med fest setebeltet er slått av. Vær forsiktig når du åpner bagasjehyllen slik at ting som ligger der ikke faller ned. Røyking, det ikke tillatt før du har forlatt terminalbygget.